Og Jesu navnet, hva fra I det? Jeg har vært med en tur, og nei, jeg har ikke gjort det. Når jeg innslo I søgnastene til tog at jeg arbeider øyne når jeg ved Bibelene. Det I morgen og kveld. Kanskje 4-5 timer om dagen faktisk. Og så har man så vanlig arbeid I øyne, så jeg øyne trøtter. Faktisk arbeider jeg mer ved Bibelene nå enn hva det gjør det I 2011 og 2012 her aløy. Da var det 2-3 timer om dagen. Og jeg orsker ikke mer enn det. Orsker ikke at arbeide ved Bibelen mer enn det. Og så brukte jeg hit, så har jeg EU-skott til å gjøre noe innslø. Og det gjør de så. Men det akkurat som at Bibelen vaksen og vaksen og vaksen, og funpussinger arbeid av han noe stravnere enn den første tøyingar arbeid. Det var nok så rått. Og så har vi funpussa til akkurat som til vårt gammalt skide silver, som du pussar og pussar og pussar inntil det kommer, røgnløsjen kommer ut. Så sånne ganger til fyrir. Og inni av min heimasøye FKJ, hun fyrir FKJV, men nå er det FKJ, FO. Her sørst du nyallige av forsøyene under PDF-slauer. Her sørst du første utgave 2015 og andre utgave 2023. Så her sørst, og også har du finnet det prenta utgavene I postkassan ta, så kan du sammanbære teksten nå hvordan det ta. Fra første utgave inntil nå, månen I midtelen. Og du sørst til at alt blir smittligere og fløy bedre, og prøvde å lese det så gjør det bedre. Så sånne ganger til arbeid I fyrse. Da jeg kom inn nå, at det har vært en 15 gang og tur, så skulle jeg sette meg, men Herren gjør meg en liten bådskap. Og det som jeg husker om til alle kristne I fargen, som jeg vet akkurat hva det og hver det og så hatt en tryggvande medover, hatt en tryggvande kån, men hvordan lagt nere til sigla, og vi hvordan laven blosse til brenna. Det jo akkurat innanfyrir, men de brenna 100% vid dobbeltarkraft og turbo for heimenon. At hava den flottaste bilen de kunne, at hava de flottaste husene de kunne bygge iver høver. Det jo så verslig og brenna så fyrir sin heime, men kristen jeia, du sørst det møte, og de kunne øyne for den midten røyse seg vittna, og så videre. Og så det øyne åt, som Peter tåsar om. Han tåsar om til at det skulle komme spott der det sørste tog. Og tar skulle vi vilja være avvidande. Søytna Peter troi, og det akkurat slik som du nevner til at vi nå lever I sørste tog, nå for Jesus kjøtta kom atter, ta først du møtstå fra dem. Meire møtstå enn hva du først fra vantrygvande falskje. De orsker ikke høyre det at Jesus kommer kjøtt atter. De gledes ikke til Jesus atter kommer. Jeg vil benge hvis jeg tar min støve. Så jeg vet så mye, du har så mye, jeg vil leve I sørste tog, og Jesus kommer kjøtt atter. Og hvis det ikke gjør det her en hjärsta il, og gjør det spent av tingene, så vet jeg ikke hvordan du var vitt der. Så jeg virkelig for å rannsaka meg. Så Peter troi, fra 2. At det med å være minneord om årene som var tala av en høyla av profeten, og om bøy til okkon apostelen Herrans og frelsarans. Vidan til dette fyrst, at det skulle komme og i den sørste døven spottarar. Det en slukker?
gengandi etter sin egen liston. Tar genga etter sin egen liston. Tar halslier, tar geng i halden. Og sigande, hver fyrjåttan om han skal komme? Hva er nu av oss ned til å snakke om det til? Hatt vi hørt til alt trus og er Jesus skulle komme atter. Nå lever vi trus til Jesus for å komme atter. Jeg har hørt at her alt mitt liv, og han ikke kommer atter enn. At hørte folk sige som en ta genga møte, som en ta være setter som etter og i misjonsson. Hver fyrjåttan om han skal komme? Det så han fedrene sovna og halde alt ting av fram som det var fra byrjan av skapande. Alt hender, og her hender han ikke. Så vi fortsetter å leve akkurat som vi alltid hava. Drutjen av heimen. Det er her, og så vers 5, til at hetta det tar viljane, avvitande om, viljane. Dumb on purpose, sier man enskun. Det stender ikke enskun King James, men til et uttrykk. Dumb on purpose. Vi vilja borter. Avvitande vi vilja. Vil ikke vita. Skal ikke om å vita. Viljan avvitande om at vi Guds åre var himnaner i forhånd og gjøren, standa de oppe i vattnen og i vattnen og så videre. Hvordan alfa skapa. Tar vi vilja avvitande og tåler ikke høyre. Orsk ikke høyre. Og så hugser jeg også om folk som kregva seg for tradisjonene. Og kregva seg for sin pastor. Som han skal standa til svars for det. Ja, det kommer han partvus. Men det var tusen som var svære for det. Og det var imot til hva du hørte og kunne vite. Men kanskje ikke skjøtt om å høre. Skjøtt ikke, men du hørte det. Men du lukket i ørene. Det er en farlig støve. Eller til at du finner ljøs, men ganger ikke ut i. Du ganger helter, og veler helter lukket som fjøltene. Veler lukket som kaffe og kakene og fellesskapen, heldur enn at fylgja sannløydene. Det er fullt av faktisk mer så. Jakobs brevet, 3. Vers 8. Brøver mine, vær ikke mennesker mørstarer. En mørstare en lærare til et hebraisk uttrykk. Jesus var kallet mørstare. Det en lærare av Guds åre. Vitande at vi skulle få tess sverare domfettling. Så vi ikke mennesker mørstare. Du løy du ånder, så løy du teg av det, og du var dømt og imot til om du løy deg rettan ved eller ikke. Tar av blåver vi øren kraft av det her, som det stender mange ganger til Esekiel. Da du avværer, så er du leser. Men om du ikke avværer, så vil det kraft av det her hvis du god til å ha avlagt at du skal avvære. Og til disse pastorene og prestene i det, som bare gjør dem til mjuk og til søta, men ankan til å komme ved noen avværende år om næka som helst. Det forteller meg til at kristen folk, det ser ikke på Facebook, og imsom Facebook-søgen, at det ser ut som ung og eldre kristen folk savnast og i vikeskiftes ballon, og taler ikke mindre ut av båren, og her flyter og vøyne og spiritus. Det savnast til å ballast sammen. Ja, jeg spør jo hva det til for folk, så sier de meg, jeg har ikke Facebook, men de sier meg hva det for folk. Ja. Og så sitter jeg for meg pastorene til dem. Og vet akkurat hvordan det er, stor tannpastasmål, kører vi jeepet og sånn noe. Pengamenn. Har du aldri funnet på at avvære folk ved bøyen og åren, og i møte sint, og møte av livet og sint, at jeg kan få filter. Nei.
Da vill jag bara vara populär, halta samman och kittla och ha ett glädje och ha en stämning. Jag ställer inte på slukt. Jag kan inte till sluka möjligheter. Så jag vet kvarjon är väl dömt utfra. Jag vet nämligen bättre. Jag vet att jag ska dömas utfra hässon. Hvorvidt jeg visste og kjente sannløygan, og hvorvidt jeg lett til avvarska mitt liv, og hvorvidt jeg fylte det. Jeg kjenner nemlig hese bøkene rettelig vel etter håndene. Jeg har lyst om tror jeg for år og 16 år, men jeg har rettlyser. Da jeg kom inn her og får en bådskap på hjertet, så det bare bøyna vi, ja, det hatta och kvar ja och hatta och så sätter man ner och skriver ner så är det klart. Jag visste inte att halvan timme fyra gånger. Jag brukar trötcha till 5 minuter fyra gånger till ett inslag. Här som man skriver tjej skriftbrott ner. Det kände Guds ord. Och det vill det dömt ut från. Det vet det. Du tar säger Jesus nämligen. Kvar och Johannes 12. Det var hans år som kom att döma oss av efter det. Johannes 12, 48-94. Han og vräkar med og teger ikke mot i åren møgnon, hever ein som dømer han. Året som er av tala, det samme skal døme han av efter det. Det var Guds år som kommer att døma med av efter det. Det är inte tala om mig själv, men fägren som sände mig, han gav mig ett båg vad det skulle säga och vad det skulle tala. Och det är akkurat som han vise byggmästaren och han avvise byggmästaren. Han byggde sitt hus av klätten. Och Jesus säger till han som höjer hans år och ger efter dig. Ta kommer stormen och allt det här och huset blir standande. Vad är huset? Det är ett andligt hus, det är tro. Det är ett troarliv, det är för du är i andan. Ikke til å være frelst av tog, men til å vise hva vi er. Til å manifestere hva det er i oss. Om Guds rike har vi ikke bygd i oss, og om vi har kjent Gud og livet, og være Jesus Kristus sånn og etterfølgere. Det er farlig å vite, men ikke overhøver seg til hva det gater. Så at jeg vil spørre til, er du frelstur? Sverige er annakvart jævla nøy. Er du vaksen i Kristi? Legger du nekka oja bliva vaksen i Kristi? Eller er du stadigvæk et baden? Kanskje er du 25 år, du er frelstur i 30 år, og du er stadigvæk et baden. Så løy suttje er og på at de flestu er de tryggvande i fargen. De aller flestu. Du kan sitte og snakka ut deg og døyla okkur vitt deg. Og her kommer bare antje fra dem. Ikke nekka som helst. Men du veist, jo, her er tryggvande. Og de arbeider bare på å være så hampelig. Og det er det øyneste. Ta det hampelig høyt stinkar i munnen nøs. Fyrra Korint 3:8 og brøver kunne ikke tala vittikun som vi antligar, men som vi kjøtligar. En ta som vi pinkubøten og i Kristi. Pinkubøten. Og i Kristi allukkavel. Jo, altså man spyr, er det fleste? Jo, altså du veist. Men, det kunne ikke snakka vidt, det kunne ikke, det gledes ikke, det vet ikke, og vil ikke vite, og ta du døyler, ta du vil føre prate, og andre til steder, så får det bare spatt fra dem.
Du skal framføre domstol Kristus, du tar være tver opprøsner. Den fyrre opprøsnen til at ta Jesus kommer atter, ta være at deg og Kristi være røst opp, og så være vi sammen, vi tar med rikt opp til fundet av Herren luftene, og ui tog være vi ombrøtt, ta deilige skal utklæst av deilige løyka, og ta forgangelige vil utklatt av forgangelige løyka. Ta får vi akkurat dårda likan, og ta skulle vi framføre domstol Kristus, at få løn. Du frelst, så slipper du inn, ja. Men vil du ha løn her, va? Låt oss bara ta det här. 17 Korint 5, 20. Ty jag vet med atler byrstast framför domstol Kristus. Kvarjar tåsar han om her? Jo, i sammanhangen tåsar han om okkom kristna, okkom brøver. Vet med atler byrstast framför domstol Kristus. At hver øyn må mottaka tingene, gjør du lika med hans herre. Sansvarande vid det som han vil gjørst, først det være så godt eller ilt, vid med byrstas framfor domstol Kristus. Det var en fyrre opprøsning, det var en 17 opprøsning. Kom du fram til oppmeringen 20, at han av Jesus kom nattur, så var det dom som har sett sett, og vi skulle framfyre deg, er det dømt. Jesus kommer atter i Johannes når oppmeringen 19, og han kvøyten hesten, og han har navn her kallas Guds år, og i kapittel 20, vers 5, fra vers 4, her stendur, og jeg sa trevner, og tar settest på at her. Kvarjer? Jeg vet ikke. Apostlaner og ære råkner vi. Og daumor var given taimon, og jeg sa svaler tar som var halshøgde for Jesu vittnesbord og for Guds år, og som hadde ikke tilbydet djaure, og jeg mynd hansara, og jeg hadde møtt ikke mest hansara, og på endersøyne og i hendersøyner, og tar livet og rådde ved Kristi 1000 år. Men resten av dem deg levde ikke atter. Før enn de 1000 årene var fullført, hette din første opprøsning. Det var tver opprøsning. Den første hender ta Jesus som atter, og ta skulle vi framfor domstol Kristus. De som var halshøgt og tøylukt, de får større lønn til å bare råa ved Kristi, råa ved hånden. Og vi får ta imsa dård, som får minne dård, som større, som får släppa råa över 2 bøyen, som 5, andre kanskje 20, og så videre. Alt i mån til hva det var gjørst for Herren, og hva det var lie, og hva det var veldig jøkken for ham. Du først løn, det var alt oppskrivet, det var alt skrasett. Søyten og opprøysen, hun stender i hun stender så 17 i samme kapitlet, og i åpenberingen 20 fra 11, 18 av tusener er ikke, tar vi 17 opprøsningen, og tar vi så ødt til deg opp, og tar av navn vi ikke funnet i Lufsens bøk til vi har kastet i eldkjeppen. Åpenberingen 20 fra 11, og jeg sa at mye kvitt har sett det, og han som sett at de skulle framfor domstol Guds, ikke domstol Krist. Vi får framfor domstol Krist, at få løn fra okkara brøver Kristi. Andre skulle framføre domstol Guds, er dømt. Og jeg sa at mye kvitt har sett, og han som sett at høy fra kors anledd i jøren og himmelen flytte bort, og det var funnet ikke sted til fire tøymon. Og jeg sa henne deg jo, småar og miklar, standa framan fyrir gode, til gode feir. Og bøkene var opplattnar, og en annen bøk var opplatten, som Lufsens bøk. Og inni deg var dømter ut fra de tingene som var skrivet i bøkene, samsvarende vi tar av versk. Og skjekveren gav opp hinnar deg som var i hånden, og deg og helvete flytja opp hinnar deg som var i tøymen. Det vil si, som deg og òsne. Altså, hva stender her? Skjekveren gav opp hinnar deg som var i hånden, og deg og helvete, som altså i helvete langt nå. Flytja opp hinnar deg som var i tøymen, og tar var dømter hver med vår samsvarende vi tar av versk. Hette en 17 opprøsning.
Og deg og helvete var kastet inn i eldkjeppen. Hette en annar deien. Og hver som helst det fanns ikke skriva av vår livsens bok, var kastet over inn i eldkjeppen. Du frelst, så vil du riktig opp. Men det øyne her at det var olje og lampen og være klarer, være brennende, ta i Jesus kommer. Det ikke selvsagt. Sagt du. Åpenberingen tåsar menigheter i første øld. Og her var en menighet var det Sardis. Ja, det var Sardis, i kapittel 3 i åpenberingene. Og det kan ikke si at det kan ikke dispensationalisere det kan fra oss her og si at det hadde noe som ikke vi kommer okkur. Heter det i kyrkjo tøyer aldene. Og det stender i Guds åre. Åpenberingen 3:8. Og engelen til kyrkjen i Sardis skriva, hese ting sier han som hever hinna skjei andar gods, og hinna skjei stjøtnor. Veit verktøyne, at du hever navn av at du livest, men erst deier. Hon atst fyrir a liva, men vær dei. Meinihøyden. Det var som halt var en dei, men anker hadde liv her, til han sier, vær arverken, og styrk de tingene som etter, så var vel anker ting etter. Jeg var ikke alt ett, men det var dodjande. Og meinihøyden som hold hei et navn av at hun levde, men hun var deg i Jesu egen. Men her var somme som hadde en glampa, som hadde en lov etter, og han byr angelen til å si hiran. Styrk det som var etter. Styrk de tingene som etter, som at dodja. Hva hender vi tar med som døy? Hette andelig deg. Og så sier babsalærerne, fastlærerne sa det gått, at det blir til at dodja atter hvis du endeføtter. Det ikke rett i travig og tror. Jesus hadde annet for deg. Og så hadde det vært livande. Men nå var det dodjande. Og som vi hadde vært livande, og var langt på deg. Det altså hvis du skal takke Guds ord for fullt. Og jeg tar ikke Guds ord for fullt. Jeg tar ikke fastlærerne for fullt. Jeg vil ikke løte det av nøkken fastlærerne. Ikke en jeg. Som at dodja. Og hver stedet så vi til? Og Jakobs brev 5, 19-20. Brøver. Og til lukka mykje om til hebraiske brøver, eller høytninga brøver, og Kristi vi lukka frelst av nøye, vaska av Jesu blaue, giten av gledebådskapen. Drønge måneder at vi. Jøden hever ikke halta mauseløv til å omkjerast, eller nekka som helst, til alt lukka mykje i Kristi. Og i Kristi omkjering ikke. Hikket til Kolossbrev 2. Brøver omnekkar mever og tykken færre skøyver fra sannløkene, og øyn omvender han. Let han vite at han som omvender syndaren fra vilfæringen av seg veie, skal frelsa unna sal fra deia. Brøver, han tar stått alle brøver der. Om øyn av tykken brøren. Fer borster fra, eller fer skøyver fra sannløkene, han var en brøver. Hvordan er han en brøver? Vi tar at han frelstur. Han standande. Han tror i sannløkene. Han stender i sannløkene. Men så fer han skøyver fra sannløkene, og øyn omvender han, til å si fer han innatur. Lät han vita at han som omvender syndaren, nu han en syndare. Det var så til hva han Han er ikke en høylaver, han ferdig ut, han lever i synd, han lever i liggen, han ferdig ut, han ferdig vilste fra sannløkene, og Guds ord kallar han en syndare. Men vil han omvender, så vil han omvender fra viltfræringen av hans veie, og han som omvender, han skal frelse unna sal fra deia, til å si blod, ikke omvender atter. Så en dag, og hva er det her for deg? Det andre deg.
Skal frelserne sal fra deia og skal fjalla fjalt av synden, det skal komme ikke innatur, så var synden er ikke fjaltar, ikke dekka jeg. Han var deier, andlige deier, og han sa synder at du vil satt der. Så mye for det kan evige frelser. Einar frelser, evige frelser. Satans likten. Så det Matteus 25. Ut ur Jesu egna munne. Du tenker vel Jesu år for fullt, da? Eller hva det? Det krekker at han min pastorer, han lærer meg. Jeg sitter her, leser ikke Bibelen sjálvor. Hatt en happy klapp i klubbor, ikke annet. Fylg Jesus via vera angerar av hans ordre. Så det en lærersvåner. Du elskar Jesus ved at elskar hans år. Matteus 25. Ta skal kongadøm i himmels være lukna vi tutsi jomfrur, som tåg lamporsynar. Og for ut å møte bruggamen, for bruggamen til Jesus. Hva er jomfrutnar? Til Kristi bror. En jomfruk, to en jomfruk, eller et av møgnihøyder. Altså, det er øynt for øynt. Det kan være en samlet øynt, eller det kan være øynt. Men i siste ende er det øynt. Til to og jeg og Aline, som er kristen. To er en jomfruk. Og 5 tar å være voisar, og 5 var det favetskutar. Helten er vois, og helten er favetskutt. Dom, bort. Ter som var favetskutar, tåg og lamporsynar, og tåg og onka aljo visser. Men hikk, vi skilja ta møyra, hikk, det stendur, men hinn er vois og tåg og aljo i kannonsynun, saman vi lamponsynun, til å si at lampan, hon hei aljo i, annars kom det ikke brenna. Men det hadde kanner vi synner som det bør og eika aljo. Lampan, hon hei en voik, og hon suga et vårt olje opp, og det brente. Men det kanner til eika olje. Tog det gjør det seg eika av mek, og gav hun tøyen, det var brenna, det elska av herran, det suga av olje tilsund, og gav hun tøyen. Medan brukkamren drala i durva av til atlar svau, det ser ut som at det fyrir kommer drala og vi vanta, og det akkurat ut for å spotta. Jeg hørte at Jesus skulle komme atter i 8 år, så skulle han komme atter i 2000, så skulle han komme atter i 2015, og nå har vi 2023, han er ikke kommet enn. Så kom det ikke si meg når det her. Jeg har ikke hørt det mer. Jeg har ikke hørt det mer. Jeg halte det at en sann og brennende kristen er alt å være spentur og løyde og hitje etter tøyarteknen og lese alt av hvordan nær er vi nå, hva kan det her være så, man det være så, og man det her være så. Det gjør jeg alltid. Det vil jeg alltid gjøre. Og vi midnatt være et råp gjørst, så i bruggammeren kommer ferdig ut av møtehånden. Ta ris og atler til jomfrutnar og trimma og lamporsynar. Ta på en saks og trimma og vøyken sort, ha? Og hinnar favet du søtte vi hinnar voiso, gjev vi okkuna oljetikkara til at lampor okkara og sløknajar. Nu skal du skilja nekka til babsa klotte. Tøyn babsa reivrende, fastlærande djevel i fargen. Nu skal du skilja nekka. Det som sløkna, hever øyna forbrent. Og tann eldren, vær at hele anden brende ut der. Brenner han ut der nå, så er du deier. Og så blir du etter. Så blir du etter. Du slipper ikke inn. Reivrende, ja, reivrende! Av Satan! Han reiver en satans falslæra, øynar flester av jeg flester.
Och så ser man så papsan har livet. Gänga tar förglatt väck täcka dörrar öjer för det och dagligt det någon. Då har man ofta det är ett undantag att du har en babsa banna som är vet inte vad. Och dräcka och bäja allt och annat. Allt. Han angar grönser. Du vet det är löjt av falsläraron. Det är av troende falslärare. Lampor okkar är slökna här. Det som är slökna. Hur du tändra ett stearinljus och till färre sång och kona säger färre slöka det här. Det här stearinljus som brände i stoven. Så säger du, nej, det är slökna klockan 11. Så säger du det att det är slökna så brände det öjna för. Och kvart är det? Det har varit brännande, det har varit livande, det har haft eld hela andans. Vara liv men inte vara livande mer. Och så är du kallar av Guds ord en faviskut modj. Och du släpper inte in Innar favet skulle du søtte vi innar voisu, gjev vi okkana oljetykkara, til at okkara lampor sløkna her. Men innar voisu sværa og søtte, oi så, at det ikke skal være, nøymykje til okkun og tykkun. Vi kan ikke være gjev det okkara, så vil det ikke nok til okkun. Nu må vi passe på okkara egna. Men færre til heldur til torra som selja og kjeipe til tykkara sjåls. Färdig heldur till tar här det får det. Vet inga predikanter och så lite. Och med andra får du att köpa kom brukamren. Men tär som var bonar får du in vid honom till brittleips och hon var lätt nattur. Så han kom oss hinner jomfrukvarna sägande Herre lätt upp för jokon. Men han svärar ju säger sannolikt säger till hon känner till hon inte. Lägg mest till. Her sier han ikke, jeg vil aldri kjent ikon. Som han sier i Matteus 6 om sommar som har brukt hans navn og gjort under og sånt. Her kan han si at det er borste fra mer, ja, la meg lese det, Matteus 6. Tar det du aldri vil hans her. Matteus 6, fra 22. Människor vill jag säga vi med och hinnom det i Herre, har vi inte profeterat i navnet tøynon, og i tunne navnet har kastet ut djevlar, og i tunne navnet gjort mange underfull versk. Ta skal det våta tøymon, kjente tikkun aldri. Ja, så er Jesus aldri kjent der. Han sier akkurat som kjente tikkun aldri. Det vil si at du aldri være frelster. Men Jesus som øyner for at vi har haft olje av lampene, og vi har kallet i brugg, jomfrur og hadde olje men gjør det seg ikke avmerk fink var sintur men passa var ikke hitjen passa hoksa ikke omtingen lagt han ikke uita og så drala jeg og så slakna jeg og det slipper ikke inn det er det samme som stender i oppenberingen troi det er som øydes for å liva men a dodja det aller meste var det men her sintur etter styrkt her. Og det er det samme som vi løser i Jakob 5. Skal bjergene sval fra deia. Hvis jeg vedder innanfor altså. Og skal fjallene fjallet av sinton. Fjalla. Til å si, og i nuvarande stund var det satt der. Og han deier. Hva det hendt vi hvis han døy så? Jeg spyr bort. Hva sier Jesus i Johannes 15 om Vintrej og grøynene er det som ikke ber avvokst, til å skårene av og til å samle det opp og til å brent der. Hva er det brent der? Hva er det han eldren? Jeg dog til å hukse. Han har læreren til å være lært.
Ein av frelster er frelster. Hon er ikke fra Jesus. Hon er fra Satan. Du skal passe på det. Du skal være hitjen. Vet etter ut i sjølven, sier Jesus, sier Paulus ved Korintmen, om Kristus bor ut i kun. Kan jeg etter? Vita. Hvordan var det vidt der? Og så videre. Men han sverre jo sier, Matteus 25, vers 12, men han sverre jo sier, sannelig jeg sier til kun, jeg kjenner til kun ikke. Hei han aldri har kjent der som til babsar vilja gjøre det til, at hvis det er en som fettler fra, så vil han noen flestor. Det passer ikke! Det passer ikke! Det er fastlærere. Atler til babsar lærere er fastlærere. Hvordan er det jo en? De som lærer til her. Jeg kan sikkert ria seg alltid pjatte. Det lort ikke etter øyne ord å si. Ikke etter en ord. Vi kjenner med skriftene bedre enn det her. Jeg var løyter av blindun fastlæreren og deutsche i stelgrom. Men han sverre jeg sier, sannlig jeg sier til kun, jeg kjenner til kun ikke. Jeg kjenner til kun ikke nå. Men han sier ikke, jeg har aldri kjent til kun, når han har kjent der. Men nå kjente han der ikke. Vært ikke tog til at vite hver ikke dagen eller tøyman og hver menneskesåneren kjemur. At det sier Jesus som et luknelse om brorna og bruggamen og enda tøyna og alt det høyla. At vi vujkjande okkon. Og så er det sommer som alt, at det bare til teg, bare lur slett etter okkon. Lur slett etter oss nær. Jeg vet hva broren er, og jeg vet hva bruggammen er. Det er Jesus som taler til, og det er til moin. Og jeg tar ikke vitt ut. Tingen er alvorlig. Jakob 4:16 sier, Tessvegna, tja honom som veit a gjera godt og gjer ta ikkje, tja honom er det synd. Tja honom som veit a gjera godt og gjer ta ikkje, tja honom er det synd. Apropos at her er vera av pinkobaten i Kristi. Men du finner ljus, men du skøyder ikke om det. Men du hørte det. Du hørte det. Og du fekst baugina lagda upp på postkassan. Og du har en skrell, eller du bara har en standande her, og så brukar du alexandriska perversioner og lustar etter til med babsa fastlærare stadigvæk. Tog at det er så hyggelig. Tog at det gagna til noen verslige virskiften. Og konan er så glad, og alt, tog at det er et evigt skjegg. Jeg var ikke der. Hva er du dømt ut fra? Hvordan kommer det å være dømt ut? Ja, at falslæreren som har lært det for kjærst, han kommer å få en sverere døm. Guds ord sier, vær det til feir, morstarer, vi skulle få sverere dømfettling. Sverere. Dømfettling. Det er et ekvelig alvorlig ting at lære og løye ånder. Det er sere alvarsamt. Sere alvarsamt. Jeg vil altså løyter av Jesus Kristi. Jeg vet at jeg er under hånden. Og jeg er ikke interessert i å lære ånder nekka falskt. Jeg vil høver all døyles ikke. Jeg vil si at det kan sannløkken akkurat som man er bort fra man av. Efesos 4.
14 til 16. Om at dere vekser opp til fotla menneske og alt det. Efesus 4. 14 til 16. Fra 13. Etla fra 11. Fra 20. Han som står nyer en sami øysten som står opp, lengt opp allar himnar, at han måtte fylla allar luter. Og han gav sommar apostlar, og sommar profetar, og sommar evangelister, og sommar hyrar og fralarar. Fyrir fullkomning hinna høylau, fyrir verktjenastunar, fyrir oppbygging likams Krists, til vid allir koma og i øynløyka troarinnar, og kunnløyka sonar Guds, et fullkomne mannen, fullkomne messerøsne fullbunun, fullkomne til mester, det manglar ikke ui, men ta erst fullkomne, og det heter andligt. Vi er fullkomne i Kristi, men vi skulle veksa til fulla mennesko. Et vakstrar målen av fytling Krists. Det er Paulus som byr til som har fyllt Kristi er vekse opp, ikke blå vi av være bøten. Det aller fleste vilja være avvidande. Det er det som leser byrja vi. Det er vi vilja avvidande. Vi vilja. Og det tryggva Darwins falslære og satanisme, satans reiva gassen. Så Darwin og alt det tvattlige er. Det er egentlig hva de tryggva. Og så vilja de hala, de vilja gifta god og Darwin. Det som har gifta god og satan. Det vil henter angand ui. God sann år, Guds år er rett, og alt annet kan halda munn. Et vaksrar malen er fytling Krists. Et vid hian fra veri øymøyra bøtten, sifter hiar og hear, og barner omkring vid kvarjen godslære vinte. Vid kvarjen godslære vinte. Boja, vi falslaudun manna. Vi falslaudun, vet du hva skal lauter er? Til lateraskapur. Til lauter, det så falskt, som ikke er ekta. Falslaudun manna, vi snujun snildløyga, det er snikvast, det er snunner, det er snilder. Hatt som slankan. Hver vi tar litt opp av lur, for jeg vittla, tar litt opp av lur, hver er det så her? Falslærarar. Falslærarar! Det er så tar er i middelen okkur. Ja, hva skal du så fylltja? Se at det bare når jeg har det her godt, ja, jeg kjenner at det her er døylig sanker, jeg har bassen her, og jeg kjenner den her, og her er godt, og her er oppvaksen også. Kjenner du Bibelen i høvor? Hva hvis det høyler alt det falslæra? Vil det så sidande? Ja, langsamt røstene. Bæg øyne for tver, for trusja for. Hver vi tar litt opp av leur for jeg vittla. Og i det fyllt er Guds rødt, Jesu rødt. Men så sier han i 15 hva vi skulle være. Men talande sannløykan og kærløyka med å veksa opp inn i han og i ødlen loton som er høtte enn ta Kristus. Vi skulle veksa opp inn i han. Det vil si lujtjast hånden søtja. Det vil si at ljause, inn og ljause, inn. Det vil si Guds år. Guds år. Årtørsene.
år 2004. Men løy henne rettvisu ein så hitt skuinande ljøse, som skuiner meira og meira, hinnun fullkomna degi, shineth more and more. Skuiner meira, det blir bjarstare og bjarstare. Løy henne rettvisu ein så skuinande ljøse, og så skuiner man meir og meir og meir, inntil det all ljøse dævur, hinnun fullkomna degi. Ja. Ha. Ja, men du måste förhålla det till att det är så nekv av här som det så nekv. Nej, jag förhåller mig till Guds ord. Det är det som jag förhåller mig till. Jag förhåller mig till sannlöjgan och sannlöjgan och sannlöjgan. Och han ger vi där bön fram honom. Ja. Ja. Atur Efesus 4. Halleluja. Ja. Vi skulle växa upp in i han. Det vill säga allt det som han Vad det annat än att det som Jesus säger i Matteus 28? Att lära dig halta allt som jag har böjt ikon. Det vill säga att vi får kunnlag om allt och allt det som du finns ljus iver till är en gerare av. Du får helt det till det. Det är sannlöjsen ut din löjve. Inte bara till att du vet att det är sannlöjsen, nej, till det som du lever efter. Det är det som du lever efter. Så det en voice med vår. Matteus 6, fra 24. Tess vegna hver som helst vi høyrer hesar framsakne moinar, og gjer ter. Jeg vil lukna han vi en voisan mann, som bygde hus ut på en klett. Hva er så kletteren? Det er Guds ord. Og regnet største og flaunar kom og vindaner blåsto og bardu i møte til huset og ta fett ikkje. Tøy at det var grunda på en klett. Det er som du bygd under trygg og alt av Guds ord. Og det er det som skal røyna det. Det er det som skal døma det og evsta deg. Og det som så vil verande det är det som är, det är det som är avvitt och ska få lön. Och kvart han vi höjde dessa framsagna moinar och ger det här inte, ska vara lukna av vi en faveskudan man som byggde hus ut på sanden. Det vill säga psykologi, filosofi och falsläro, prästaläro, Åsas falsläro, Åsande babsa falsläro. Og regnet største og flaunar kom og vindarne blåsto og bardu i møte til huset og til fell og mykje var fattelig av tog. Og det var også at da Jesus i en disse framsagner at folk var offer i godslære og hansare. Til at han lærte de som øyne og hever myndeløyga og ikke som henne skriftlærte. Kom lukka til Johannes 15. Jeg ta sanna vintræi, og fægir moin vingarsmæveren. Jesus vintræi, fægir vingarsmæveren. Hverja grøyn uimer, vi drar planta inn ui Jesus, tog det uimer. Ikke amer, men uimer. Som ber ikke avvøkst, tekur han, det vil si fægiren borster. Og hverja grøyn uimer, Jesus tåsar om seg sjálvan.
og okkun som grøynar, men så tek man ikke for fullt. Nei, det skal egentlig skiljast, og så det og helt annet. Teker han bort og hver grøyn som ber avvøkst, henne rønskar han, at hun må bæra fram meiri avvøkst. Nå det tid røyner jøgn året som jeg har tala i nættekun. Vær i mer, vi edd i edd, det vil si bløyve, verande, arbeid. Vær i mer, og i tikkun. Ans og grøynen ikke kan bæra avvøkst av seg sjálvare, utan hon være verande, sagt her sender remaineth, ja, her tenner det gosser her, men verande vis glasskrift, men til dette utan hon være verande i vintrænon, oi meira kunne tid, utan tid være verande i mer. Hvis det ikke være verande i, sagt du, så blir det til å falla ur. Du måst være verande i, være verande. Ja, men så det i nå. Men så blir det til å falla ur. Og hva hender så? Ja, færen teker henne. Og sannet der sammen og alt det. Det er for å lese nå. Jeg vuntra i tid, grøynene. Han verer i mer, og i honom. Han samme ber fram miklan avvøkst. Til at utan meg kunne tid ikke gjøre. Om han medvur, ver ikke verande i mer, ver han kastet fram eller ut, som en grøyn, og verur fallnavur, til å si fallnast. Kastet ut som en grøyn, og han fallnast. Og menn saunat her, og kastet der inn i elden, og til å være brent der. Hva er det for en eldur? Inn i elden. Helvetseld. Hvis du ikke vil verande i Jesus, inntil endan, så fallnar du, og du vil sauna sammen, og kastar inn i helvetseld. Babsid loj. Om tid vil verande i mer, og år må inn være så om alltid en treit. Det ikke så frant som. Det if. Om tid vil verande i mer, og år må inn vil verande i tikkun, skulle ditt ombya hva ditt vilja, og det skal være gjørst tikkun. Alvorlige bådskaper, men det Guds ord. Tenk etter livet. I Jesu navn. Amen.